Jo, god morgen, folkens. Hjertelig velkommen. Nei, god morgen. God ettermiddag, folkens. Nå er klokken sånn 6:30 eller noe. Og jeg befinner meg i Drammen. Jeg er ute og går en tur sammen med moren min. Og jeg er bare ute og utforsker litt. Nyter dette fine sommerværet. Det var egentlig mer drittvær, men... Jeg ser ikke noe drittvær. Men ok, det er en flott dag i dag. Denne bloggen kommer egentlig bare til å bestå mest av meg som viser litt av Drammen og sånne ting. Så... Nei, Henning. Nei. Hør på meg. Ingen bryr seg om hvordan Drammen ser ut. Ok, kanskje noen. Men fuck nå det. La oss heller ha en. Det er tid for... Here we go! Q&A. Meningmyte. Ok, det er lenge siden, og jeg burde snart ta oss og oppdatere den introen, men uansett, her sitter vi igjen. Og i dag så har jeg fått med meg Kroppstad, som skal lese opp spørsmålene. Ja, hei hei. Ja, Gjerne den som skal stille spørsmål til Henning i dag. Ja, takk til deg. Så, folkens, la oss sette igjen. Jeg har fått i dag masse spørsmål fra dere seere på min Snapchat-konto. For jeg synes du ikke har addet meg på Snapchat, du skal gjøre det der. Denne gangen skal dere stille meg noen kreative og morsomme spørsmål som jeg har lyst til å svare på. Så kanskje du også får lære litt mer om meg. Vi setter i gang. Har du noensinne hatt følelser for Rebecca? Nei, hvorfor tror du det? Red Bull Cola eller Mountain Dew? Vet du hva, jeg skulle egentlig akkurat til å dra fram en Red Bull Cola boks og en Mountain Dew flaske, så kom jeg på at jeg har sluttet å samle på dem. Men, jeg hadde nok valgt Mountain Dew fordi at jeg har blitt, eller jeg... Ble jeg sånn veldig glad i Red Bull Cola, jeg synes den var god, eller simpel kolda. Men jeg har alltid vært en Mountain Dew fanatiker, det kommer jeg alltid til å være. Hvilken farge har du på tannkosten din? Den er hvit og blå. Tannbørsten min. Har du gitt en plantenavn før? Hva er det for å kalle deg igjen? Det er sant, hun kan ikke snakke. Nei, jeg har egentlig ikke det. Liker du å lese bøker? Hva? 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 Bøker? Hva er galt med deg? Hvordan kan du tro noe sånt om meg? Hvor lenge har du hatt katt eller katter? Jeg har hatt katte-slash-kattunger i, cirken, hva? 10 år, cirka, har jeg hatt katter. Katter. Ville du helst svømt 300 meter i dritt og spy, eller 300 meter med døde kropper? Det er egentlig et veldig godt dilemma, noe jeg kommer til å tenke over resten av livet mitt. Altså, det er et dilemma da. Bæsj. Eller døde kropp. Nei, jeg skal ikke redigere inn en døde kropp. Hvorfor redigerte jeg nettopp inn en bæsj? Nei.
Nei. Hvilken jente-youtuber ser du mest på? Kanalen, altså. Altså, jeg ser ikke så mye på jenter. Tror jeg liksom går på gata og stirrer på jenter. Åh, ja, det stod på en tese, kanalen. Jeg tror den jente-youtuberen jeg ser mest på YouTube er Kristine Bremnes, tror jeg. Jeg ser på alle videoene hennes. Det var veldig bra. Om du kunne valgt hvilken dialekt du ville ha, hvem hadde du valgt? Jeg elsker, elsker, elsker vestlandsdialekter, altså den. Ok, la meg vise på kartet. Så liksom dialekter som er her og her synes jeg er veldig fine. Det området her liksom, men ikke den, den liker jeg ikke. Så det er bare ingen folk. Men ja, her. Altså der ja, der, jeg bare elsker dialekter i det området der liksom, jeg synes de er så fine. Så vi skal ha hatt en dialekt derfra, så hadde de vært verdt det. Liker du lamaer? Nei. Eller? Nei. Hvis du skulle flytte til en øde øy og du kunne ta med deg fem ting, hva hadde du tatt med deg? Åh, dette er et vanskelig spørsmål. Men her er det jeg ville tatt med meg hvis jeg skulle ut fem dager. Kødda. Men det her er det jeg ville tatt med meg hvis jeg måtte flytte til en øde øy. Har du fortsatt kattungene dine? Ja, ja, selvfølgelig har jeg dem. Ja, se, jeg har fortsatt kattungene. Nå vekter jeg dem da. Stakkars kattunger. Hvordan ser dyne og putetrekket du har på akkurat nå? Hvorfor lurer du egentlig på hvordan det ser ut? Men de ser slik ut. Dette er da dynetrekket mitt. Det er grått, og så er jeg en hvit pute. Og så er jeg et hvit laken. Hvorfor er nesten alle baderomsfliser på gulvet og på veggene? Det var et godt spørsmål egentlig. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Du skal dø om 4 timer. Hva er det siste du gjør før du dør? Vet du hva, jeg synes egentlig det er et veldig fint spørsmål. Og jeg vet egentlig ikke. Jeg tror egentlig jeg hadde bare samlet alle de menneskene jeg elsker og er glad i. Og bare koset meg med dem, spist god mat. Og nytt den siste tiden. Nei, jeg bare kødder. Dette er det jeg hadde gjort. Hvorfor har du en gardin? Jeg har ikke en... Eller kaller du det her en gardin? Altså, jeg vil ikke kalle det her for gardiner, da. Men... Du kan kalle det hva du vil. Hvor lenge har du hatt gulvet på rommet ditt? Dette gulvet her... La meg forklare. Dette gulvet her, dette var laget... Sikkert for noen år siden. Jeg flyttet det til pris, jeg vet egentlig ikke. Hvorfor er du så rar? Hæ? Hva? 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 Hva ville du tatt med deg hvis du skulle bo 3 dager på månen? Er det et spørsmål en gang? Altså, hvor kult hadde det ikke vært å kjøre en classy walk på månen mens du spinner på en fidget spinner? Hvilken planet ville du flytte til hvis jorda døde ut? Jeg hadde flyttet til planeten Venus. Hvorfor lurer du på? Jeg vet ikke. Se som en person som ville visst det. Hvorfor kaller vi jorda på jorda og ikke Tellus som den egentlig heter? Jeg vet ikke egentlig. Det var et godt spørsmål. Kommenter gjerne på hva dere tenker om det. Har du noen anelse om hvordan livet ditt kommer til å ta slutt? Jeg tror livet mitt ender
med at jeg er lykkelig. Nei, egentlig ikke. Jeg tror det er slik det skjer. Så ja, nå er jeg i hvert fall der ute og spiller litt. Rest in peace. Jeg må se på kjent. Ah! Hopper litt den kuna inn her. Det var også enden for vloggen. Vi ses igjen i morgen. High five.